president. Jeg synes dette en litt trist dag for Norge. I dag så har vi altså en reell debatt i vårt parlament om en avtale som har gitt oss fantastiske muligheter. Og det vi nå for første gang på alle disse årene gjør, det å begi oss inn i et landskap vi ikke helt vet utgangen på. Og de som står her og sier at redegjørelsen fra utenriksministeren i går ga oss svar på det, de kan ikke ha fulgt godt med. Men heldigvis så ligger den redegjørelsen opptrykket i representantenes hyller, så der kan man gå og lese på nytt hva han sa. Og det helt riktig som blitt sagt herfra, det var prosess, prosess, prosess. Norge etter Høyres mening tjent med at vi innfører EUs postdirektiv. Postdirektivet vil sikre lavere priser for norsk næringsliv. Disse besparelsene vil gjøre næringslivet mer konkurransedyktig og igjen komme forbrukerne til gode. I motsetning til det mange synes å tro, så sikrer direktivet innsamling og ombæring av post i minst 5 dager i uken til overkommelige priser. Om vi ønsker 6 dager, ja, så har vi full mulighet for det. Det beklagelig at EU-motstanderne i Arbeiderpartiet og fagforeningene har fått gjennomslag basert på feilaktig informasjon om konsekvensene av direktivet. Jeg mener det alvorlig at Arbeiderpartiet nå har sagt at de ønsker å ta i bruk reservasjonsretten på en så viktig del av EØS-avtalen som fri flyt av tjenester. Vi vet også at Posten selv ønsker dette direktivet. Det vanskelig å forutse konsekvensene av et veto. Utover det at det sannsynlig at Posten, jeg sier sannsynlig, vil bli utestengt fra markeder i landene som vil implementere direktivet. Og dette vil selvfølgelig bidra til å svekke tryggheten for arbeidsplassene i Posten på lang sikt. Ikke det motsatte som motstanderne øyensynlig tror. Og jeg heller ikke i tvil om at det i Postens interesse at de snarest blir utsatt for den konkurransen dette vil medføre. Det kan man lese i den utmerkede årsmeldingen som kom til dette hus i går fra Posten, som altså beskriver en særdeles vital og potent virksomhet i Norge, med 22 milliarders omsetning, med et driftsresultat på 1,6 milliarder. De definerer seg som et nordisk selskap, med Norden som sitt kjerneområde, hjemmemarked. De har en visjon. Posten Norge skal bli verdens mest fremtidsrettede post- og logistikkonsern. President, jeg tror ikke det mulig hvis vi sier nei til EUs 3. postdirektiv. Jeg tror dette alvorlig for Postens utvikling. Jeg tror det alvorlig for Postens kunder, fordi vi dermed ikke får gleden av større konkurranse og bedre tjenester, som alltid skjer i kjølvannet av konkurranse. Jeg tror det kan være alvorlig for norsk næringsliv. Det kan være avgjørende for den fantastiske muligheten vi har hatt i alle disse årene, med fri flyt av varer og tjenester innenfor EU. Vi et bitte lite land med en eksklusiv tilknytningsavtale til EU, og vi har 2 enda mindre land med oss i det samarbeidet. De vurderingene knyttet til EUs viktighet av denne avtalen fikk vi altså ikke i går, vi har heller ikke fått det i dag. Slik jeg vurderer og Høyre vurderer, så postdirektivet et typisk konkurransedirektiv, som atskillig mer alvorlig enn DLD-direktivet som vi debatterte for en stund siden. Så jeg konstaterer at heller ikke i dag har vi fått noen vurdering av konsekvensene. Man sier at man vet ikke, for det har ikke vært gjort før. Men i det minste, så burde vi jo fått fremlagt en worst case
vurdering fra en regjering som sitter med ansvar for en så viktig sak.